Egentlig litt lite slag til kroppen ifra begge to. I hvert fall tidligere rykter, sånn som det var tidligere, så var vel ikke akkurat supertungvektere av de som likte å ta for mange sit-ups. Så det å sette noe ned til kroppen på litt tyngre gutter, det pleier som regel å fungere ganske bra. Det kan det godt hende at disse gutta her også etter hvert finner ut. Det de er mest slappe, det nettopp rundt der som sit-upsene virkelig vinner, virker. Ny runde er klart, og det er Mohamed Elstrøm som fører han også i den runden. Begynner vi å komme over halvveis i dagens finalepass. Det altså kamp nummer 8, hvor det totalt sånn sett 15 kamper på hele programmet. Og dette her den siste kampen som går i B-gruppen i dette mesterskapet. De siste kampene skal være av A-boksere, både for juniorer og da efter hvert seniorer. Tredje og siste runde. Fine hooker av Mohamed Elstrøm. Den var ikke bare dyp, den smalt godt i koppen til heiane gutten. Men det var ikke gjort med vilje ifra Mohamed Elstrøm. Det var bare noe som skjedde i kampens hete. Strekker seg litt opp da. Kjente den godt Runar Thyse i sine edle deler. Da var en liten pause som da Runar Thyse fikk, og så dras kampen i gang på nytt. Perfekt venstre hook rundt av Mohamed Elstrøm. Et neseblod som skal tørkes av nesegrevet til Runar Thyse. Også vår lege som oppe og tar en liten titt på heiane gutten. Og det ikke så mange sekunder igjen av tredje og siste runde. Jeg vel ganske sikker på at den kampen får lov til å gå tiden ut.
blir det sånn at kampen blir avbrutt på grunn av litt neseblod som legen ønsker at storgutten Runar Thyse dessverre ikke kan fortsette. Sånn det. Det en streng kamplege, og det skal være med reglene bak seg, så det ikke noe problem I det hele tatt. Og dermed så går denne vektklassen seieren av til sportsklubben 09, og det var jo heller ikke noe tvil på forhånd om at det var Mohammed Elvstrøm som tok de to første rundene. Mohammed Elvstrøm, selvfølgelig godt fornøyd med jobben han har gjort her. Da blir det en bitteliten pause. Så får vi se her at det blir cirka 5 minutter. Det skal vaskes litt og fikses litt. Det ringer, så vi snart tilbake. Fra mine finale I dag I 93+20. Videre, rødt hjørne, Mohammed Elvstrøm på 10 kilo I 3 minutter.